Hjertelig velkommen til en ny utgave av Komiker på maten. Vi skal lage mat og prate tull og skit. I dag med kjære Christer Torgersen. Det er lov å si at du er en av veteranene i kanskje. Det er lov å si. Takk skal du ha. Og vi begynner som vanlig med å vise hvordan det ser ut når Christer står på scenen og ikke på kjøkkenet. Jeg kjenner at det mye negativ energi. Jeg får veldig, veldig vondt i hevet. Jordingsfeil heter det. Men så sier du sånne ting som, ja, men det veldig mye mellom himmel og jord man ikke kan forklare. Ja! Kan noen da forklare meg hvorfor tak og skjell er pakket inn i hardplast? Hva poenget med det? Det ikke mulig å få av! Det lettere å gjekke en flaske pils med forhuden! Christer, hva ditt forhold til mat? Veldig bra, altså. Ja, positivt forhold til mat. Jeg har gått gjennom litt sånn midtlivskrise nå, på en måte legge om kost og litt, fordi at det... Jeg var i ferd med å bli sånn tjukkasspappa, og det ville jeg ikke. Så jeg la om litt og spise bedre, sunnere og bevege meg mer. Det var voksen sagt. Ja, det var det. Men jeg tror at vi er vel like gamle, tror jeg. Er ikke det? 44? Jo. Ja. Det har jo vært så begynt med. Så det tror jeg kanskje det er en midtlivskrise som vi alle, eller de smarteste av oss da, går igjennom. Ja, jeg legger ikke skjul på engang. Det er, jeg ble sånn redd for at jeg filmet ungene på stua, ja. Og så... hørte jeg min egen sånn pølsepust bak kamera. Ja. Det er det er meg. Det er meg, jeg han jeg hater på hotellfrokosten. Ja. Og spiser bare bacon. My pussy is sad, you want to make it happy? No! I want to take it into Torshov! Men det her er ikke ren, asiatisk thailandsk mat her. Men det jeg har gjort, jeg har marinert svinekjøtt. Med krydder og litt hvitløk og sånne ting. Skal vi se på den? Det ser ikke så lekkert ut nå, men det har roget marinert seg noen timer. Så jeg tenkte vi skulle steke, også ganske enkelt i en wrap, med litt urter, litt løk, den skal du få kutte, og litt sånn her. Også da wrap den inn med en chilisaus som har kokt i 4 timer. Jeg skal legge den oppskriften ut på komikerpåmaten.no. Har du i året? Jeg har mistanke at du er den av våre komikere som kommer til å få sånn SAS-gullkort først. Ja, reisedøgn. Altså, hvis vi deler hotelldøgn, da, eller fravær, ja, ja. Så kanskje en... Ja, i verst, det året her, kanskje 80. Det året her har vært ekstremt, så langt. Ja. Så nesten 100 det året her. Det er litt mye. Det er litt mye når du har 2 småbarn, det er det, altså. Det er jo ikke... Hvilke som helst koner vi kan velge oss, vi som velger å jobbe med dere? Nei, jeg valgte min med omhu. Jeg har veldig flaks. Hege, min kone, jobbet med artisterne jeg møtte henne. Så hun jobbet med Ingrid Bjørnov og Dagfinn Lyngbø blant annet, og kjenner på sett og vis bransjen fra innsiden, og vet hvordan det er. Sitter man fast, sitter man askefast i Bodø, så gjør man jo det. Det er ikke noe man må få gjort noe med, egentlig. Nei, og så tenkte jeg at det er fint å ha en kone som skjønner at det her er ikke noe. Jeg ønsker, jeg har jo ikke lyst til å bli Bardufoss et døgn til, det var jo sånn det ble. Men når du har små år, så må du bare, du må bare begynne på av og til, så må du si nei til ting, må du gjøre det? Jo, jeg må, høsten her så må jeg det. Nå har jeg begynt å si nei, rett og slett bare fordi at det er, du hive det opp i... at det er blitt for mye. Og det er veldig vanskelig å si nei også, oppe her. Ja. Ja. Det er kjempevanskelig, fordi at jeg synes det er så gøy. Og fordi man, jobben her er jo, man vet jo aldri hva man kommer til. Du vet jo ikke hvor mye folk kommer det, hvor fulle er de, hvem er de, hva slags selskap er det. Man gjør en firmajobb, kommer til en klubb, hvor gjennomført er dette her. Du vet, men alle usikkerheten da, trigger jo på en måte den der at man vil ut og se. Liksom. Kom inn i de jævla gamle husene! Jeg kjenner at det mye negativ energi. Jeg får veldig, veldig vondt i hevet. Joringsfeil heter det. Jeg tror det har noe med innstilling å gjøre. Hvis man tenker at det her går til helvete, så tror jeg man innstiller seg så innmari på å klare det, og få det til at man tenker, jeg tror det ligger i systemet vårt at da skal man bare prøve alt man kan, fordi oddsen er imot det, sant? Men jeg har også hatt den der, liksom at her går jeg og gleder meg, så kommer det, så er det sånn, skal du ha mikrofon? Hvorfor det? Nei, fordi kanskje det er 300 mennesker her, og det har vært hyggelig, og så må du låne
mikrofon fra trubaduren på utestedet Sidna med sånn danske båt ekko. Ja, det kjempegøy. Eller så har jeg, altså, har du opplevd at jeg kommer til å se så det, men du her skal det står I kontrakten at det skal være lyskaster da. Ja, men vi har jo sånn på veggen du, men der demper du og der skrur du opp. Ja, ja. Fornyttet å ha den sånne. Og det gikk jo det heller. Jeg gjør det deres feil. Ja, ja. Og jeg sier ting som kanskje ikke burde ha sagt på scenen, og da blir dårlig stemning. Det føler jeg for. Har du en sånn skrekkhistorie om den verste jobben? Eller, ja, det må du jo, det jo 15 år her, men så du... Ja, så mange. Ja, men ta en som litt god, da. Værste? Ja. Det en som sitter spikret fast I hukommelsene enda, som Det var sånn selskap med leger, 25-30 leger som var på sånn seminar, da, og så han hyret meg som sånn pauseklubb mellom middag og dessert, og så... Faren min var lege, men han var... Det ingen sosiale antenner over hodet, de var sånn sydd sammen under her. Og han kunne liksom alt om kroppen, da, men han kunne ikke føre noen normal samtale, sånn som vi gjør nå. Mellommenneskelig kontakt, det var liksom... Og så tenkte jeg at det gøy å begynne med. Det var det ikke. For da ble de så fornærmet på kanskje også hans og deres egne vegne, at det bare, det ble, det var så Ja, fordi du indirekte sa at leger har ikke sosialt intelligens, var det det derfor? Jeg gjorde jo det. Ja, men det jo rett. Ja, men det riktig. Men der da, så var det helt feil, for at hvis jeg hadde begynt et annet sted, de hadde likt meg I løpet av det minuttet man har I begynnelsen, sant? Så hadde jeg jo kunne lagt det midt I et eller annet sted, og så liksom hadde jeg sånn, ja, vi jo litt sånn. Men det verste var at det var helt blikkstille, du kunne liksom høre en nål gå I gulvet. Men hun, arrangøren som hadde leiret meg, hun satt bakerst og prøvde å le meg opp, sånn, Så gjør det enda mer forsmedelig. Ja, og det var altså så bekmørkt og stille denne halvtimen. Og det jeg gjorde etterpå var å si sånn, tusen takk for meg. Og jeg snakket kjempefort, mye tics. Og det jeg gjorde var bare sånn, tusen takk for meg! Og så gikk jeg inn på den nærmeste bar og sa, jeg skal ha 4 tyrkershots. Det har jeg aldri gjort før. 4. Men jeg drakk sånn 1, 2, 3 rett ned, og så gikk jeg hjem I regnværet. Det her, jeg var sikkert litt småfart, men det jeg tenkte da, som min teori, Hvis du tror du tar en kniv her, så smører du litt snøfrisk på den. Spennende. Har du hørt den der snøfrisk-skandalen I Russland? Nei. Jo, det var sånn at snøfrisk importeres det massivt da, til Russland, vet du, fordi at det et sted som delikatesse der borte. Ja. Og så ble det jo sanksjoner mot Russland på grunn av Putin. Ja. Og så da stoppet Putin all import av snøfrisk, og det ganske mange tonn I året, ja. Leste jeg I avisa. Nei, det visste jeg ikke. Så det nå sliter de oppi der, med snøfrisk produksjon. Du, se her. Så du må legge det sånn, for når jeg har lagt den langs med, da. For ja, at den skulle men hva skal du ligge på den siden, da? Alt legges langs med en wrap. Ah, ja, ok. du legger på sånn som unga mine gjør, det på sånn vilkårlig. Dette ja. En pizza. Nei, jeg hadde egentlig tenkt å gjøre det, men jeg beklager, jeg gjorde ikke det. Så litt sånn? Langs med. Ja, ikke det langs med, da? Jo. Og så litt sånn. Mm. Langs med. Og flue. Og så kommer det altså rosin I pølsa. Som jeg tenkte kunne være godt. Ikke ha for mye av den, for den kan bli fort litt sterk. Sånn. Vil du rulle, eller skal jeg? Nei, jeg skal rulle. Ok. Jeg skal få prøve. Skal vi se. Ja, det jo sånn, man må jo brette. Her må man brette. Først. Og så må man... Nå lager jeg, nå jeg så nei, dårlig nei, nå, Jo, jeg det Er du dårlig? Ja, jeg kjempe dårlig Nei, jeg nok skjønt Se på den da Sånn ja Sånn Du, nydelig vel Ja Skal vi ta den til? Ja Nå legger den på der da Men hva de beste jobbene? Hva de beste jobbene du gjør? Hva du virkelig gleder deg til å vite at det blir bra? Jeg elsker jo å dra på klubb og besamme andre Det jo, man reiser alene rundt I Norge og sitte fast liksom I helgen, så var jeg sånn reiste til Bodø og Kristiansand alene ja. Det grenser for hvor gøy det liksom når du ikke har selskap, og så gidder man jo ikke sitte ute på en bar og drikke alene og håpe på at altså, det blir jo mye Netflix og hotellrom da sitter jeg hele hotellrom og drikker ja. Alene ja, ikke sant, men det sånn Så det å reise ut, la oss si hvis du og jeg og to til var på vei til en eller annen sånn klubb, og vi visste det var bra, la oss si Lofoten. Jeg sier Lofoten. Lofoten, som jeg veldig glad I, Nord-Norge. Ja. Jeg veldig glad I Nord-Norge. Jeg veldig bra sted. Det jeg gjorde det.
Så da gleder man seg jo veldig. Ja. Fordi da har man ikke bare sånn, og skulle det bli litt sånn glissent, eller at det ikke kommer nok folk, eller at det der ikke blir akkurat den optimale jobben, så er man jo sånn sammen. Og da kan man dele... Ja, føles kjenne, føles trøst, liksom. Ja, ja, ikke sant? Men det er jo alenejobbene som er vanskelig, for man er borte fra ungene, og hustru og hjemme. Men, hva har du skjedd? Jeg har ikke kommet så langt at jeg kan si noe ennå. Jo, kom du ikke? Det er jo øverst. Jeg er sånn... Ja. Oh, ja. På den øverste biten man tar når man har vært ute selv, og tenker, nå var det godt med mat, du. Men, ja... Etter 15 år, har du enda ambisjoner? Har du noen sånne ambisjoner om ting du vil gjøre, som du har hørt? Som står ugjort, eller? Nei, jeg, noen ganger får jeg høre at jeg har nok ambisjoner, men jeg på en måte så tilfreds med at jeg lever av å være tullebok, da, og kunne leve av det, og reise rundt og underholde folk, og kan forsørge barn og familie. Men jeg holder på med noe jeg tror kan bli et helaftenshow igjen. Ja. Det var... Vær ærlig, da. Jeg var asiatisk, hadde jeg bestilt den på... La oss si, ikke et gatekjøkken, men en kafé, ja. Så vi har tenkt, det var ikke dårlig, det var ikke dumt. Nei. Det er mye smak, da. Ja, mye smak, helt innenfor, og så likte jeg at den var litt spicy. Det er veldig greit. Så, bra, Thomas. Takk, jeg sier. Det var litt spesielt til deg, altså. Men, takk til deg, Christer. Se Christer når du får muligheten. Han er veldig få som reiser så mye som han, så den muligheten får du garantert. Abonner på oss, og trenger dere oppskrifter og sånne ting, så går dere inn på komikerpomaten.no. Abonner og gi oss kommentarer til dere fra hva som er feil eller riktig. Bare skriv det under her. Vi ses.